Da skal vi se litt på noen av egenskapene til forklaringsstyrken. Og nå er det ikke lov å bruke mobiltelefon lenger, og det er ikke lov å snakke med den sine mann. Forklaringsstyrken er normalisert. Hva er normalisert betyr? Hva betyr normalisert? At den ikke kan ha hvilken som har verdier som helst, at det er et begrenset verdiintervall. Kan ikke. Ikke ha. Ha, skal det være. Hvilke verdier som helst. Kan ikke ha hvilke verdier som helst. Bestemt, altså begrenset verdimengde. Begrenset verdimengde. Begrenset verdimengde. Og i dette tilfellet så er den begrenset til å være mellom minus 1 og 1. Altså at r kvadrat lik mellom minus 1 og 1. Den er enhetsuavhengig. Hva det betyr at den er enhetsuavhengig? Enhetsuavhengig. Hva det betyr at den er enhetsuavhengig? Ja, det fungerer på alle størrelser, uansett om vi måler det i kvadratmeter, fot, kvadratfot, inch, eller uansett hvilken enhet vi bruker. Så det betyr at når vi regner ut den her, så er altså det bare et tall uansett hvilken enhet vi bruker. Om vi bruker det i lengde, om vi bruker det i kroner, eller regner ut ting i dollar, eller om vi regner det ut i pund eller euro, det spiller ingen rolle, vi får samme tallet. Hva betyr da en ekstrem situasjon, og r i andre like 1? Altså dersom r i andre like 1, alle punkter ligger på regresjonslinja. Alle punkter ligger på regresjonslinja. Det betyr at da ligger alt sammen ekstremt på en linje, akkurat på en linje. Veldig sjeldent at du er helt en blank. Man er jo på 90-tallet, det er henne. Og i økonomiverdenen så er selvfølgelig også ofte pris og etterspørsel. Ikke alltid. Overhovedet ikke alltid, men veldig ofte så er det linjær sammenheng. Og så øker du prisen, så øker du ofte linjært, eller så senker du ofte linjært etterspørsel. Linjært, men det er negativt korrelert da. Null. Ja, det betyr at det har ingen betydning for, altså verdien for x har ingen betydning for verdien av y, altså han lever helt sin uavhengige liv. Verdien til x har ingen betydning, har ingen på y-verdi. Skriver det litt kort på tavla. Verdien til x har ingen betydning på y-verdien. R i andre sier noe om i hvor stor grad xi kan si noe om forutsi om y. Altså gitt at i hvor stor grad kan arealet av leiligheter forutsi noe om pris? Veldig mye, men det er ikke alt. Hva tror dere av andre ting enn kvadratmeter som er avgjørende for hvordan pris en leilighet har? Hva tror dere? Lokasjon. Helt enig. Lokasjon, ja. Flere ting. Kvalitet, ja. Helt enig. Det er avhengig av. Så lokasjon og kvalitet er det andre ting. Gammel og ny leilighet. Kan det ha noe betydning? Kvalitet, ja. Ja. Så det er, men det er ganske hardt bestemt av pris, areal, men, og det skal vi regne på. Så
den här, alltså tolkning. Och det kan ju hända att ni får någon tolkningsuppgåva i framtiden. R i andra säger något om. I hur stor grad XI arealet, för det är det vi vet. Arealet vet vi, det ska tvivla om, men det vi är osäkra på är prisen till lägenheten. Hur mycket får vi därstom vi väljer att sälja? I hur stor grad XI kan brukas till att förutse YI. Så gitt X-en, arealet, hva blir da prisen Y? Sier noe om, altså R i andre. R i andre sier noe om hvor godt de faktiske observasjonene passer med regresjonslinja. Sier noe om hvor godt observasjonene passer med reglinja. Og til slutt, sier noe om styrken på variasjonen mellom prediksjonene Y og de faktiske observasjonene. Og så sier hvor god eller dårlig er prediksjonene våre om gitt areal av leiligheter, hva får vi for leiligheter dersom vi velger å selge. Det er det vi ønsker å finne, det er det en eiendomsmegler økonom er opptatt av, og dette er da et verktøy til å si noe om det litt mer presis enn bare å gjette. Det er basert på tallene fra mars, forrige måned i mars, og utifra det så kan vi si noe om det. Alle sammen, slå opp på side 386. Forklaringsstyrken, for eksempel på side 378, igjen så er vi på lastebiler og kø. Da ser vi at vi har på de lastebilene, og da ser vi at dette var regresjonslinja, så regner vi ut SSE, som er litt arbeid. Dere ser at det er litt arbeid å sette inn alle disse tallene, og sånne kjempestore uttrykk som dette er ikke så aktuelt på eksamen. Litt rann, men dette blir litt for mange ledd da, og det er så lett å gjøre feil. Og dette er det vi får datamaskiner til å gjøre. Men vi må skjønne hva som foregår behind the scenes, og da får vi at sum square error er 74. Ja vel, hva det betyr da? Vanskelig å tolke. Ok, så regner vi ut SST, som er tilsvarende å regne ut, altså at vi tar sum square total, da altså tar gjennomsnittet, sammenlignet med gjennomsnittet, og her sammenlignet med estimatet. Så regner vi gjennom og får 858, altså fryktelig mye. Aner ikke hva det betyr. 858 hva? Kroner eller millioner? Kvadratcentimeter? Jeg har ikke peiling. Jeg vet ikke hva det betyr. Men hvis de setter sammen på denne måten her, og regner ut det jeg kaller R i andre forklaringsstyrken, som er per definisjon det samme som SSE delt på SST, så det tallet der kunne for eksempel vært oppgitt på en øving eller noe sånt, så er det 74,2 delt på 858,4, og da får jeg 0,91. To strekk foran og to strekk bak. Dette betyr at dersom vi vet at antall vogntog foran oss i kø, for det kan vi jo bare telle. Men det vi er usikre på, la oss si at det er 8 vogntog foran oss. Det er et faktum, det vet vi. Men det vi er usikre på, hvor lenge vi må vente.
Dette betyr at dersom vi vet antall vogntog foran disse kø, så har vi i stor grad tilsvarende 91 kan forutsi ventetiden, og da vil jeg påstå at det stor forklaringsstyrke. Forklaringsstyrke. I hvor stor grad vil prediksjonene av regresjonslinja si det riktige svaret? Vil det i stor grad, eller liten grad, forutsi dette her? For det at det kan være andre faktorer som også påvirker ventetida enn bare antall vogntog foran oss. Det kan være andre ting enn bare arealet av en leilighet som sier noe om hvor mye leiligheten koster. Og det eneste vi ser på én og bare én faktor, nemlig arealet og ingenting annet. Så hvis jeg hadde fått en forklaringsfaktor på én, så har jeg sagt at da er noe galt. For det er jo selvfølgelig sånn som du sier, lokasjon betyr noe. Det er jo selvfølgelig sånn som du sier, kvalitet eller alder på leiligheten sier også noe om prisen. Men det som er faktisk viktigst allikevel, altså gamle leiligheter kan faktisk gå for like mye som nye. Det er helt utrolig. Det er eksempel på det. Men det er den største enkeltfaktoren er arealet. Og da kan vi si, i hvilken grad sier arealet til leiligheten noe om hvilken pris du kommer til å få når du selger leiligheten? Og da har du en stor forklaringsgrad at arealet forklarer veldig mye eller veldig lite. Og det er ikke 100%, men det er for kanskje mange og 90, for det, at det er det som er den viktigste faktoren, men det er andre faktorer som påvirker litt opp og ned. Da ser du at dette blir en rett linje her nå for og du ser at det er ikke så mye, for dette her er en linje som passer best. Ser dere det? For hvis vi tar avvika, så er litt avvik der, og litt der opp, nesten ingenting der. Her var det mye da, men der, og men her ligger det jo nesten på linje. Det der er den linja som passer best. Kan det være? Passer best betyr minst. Minst mulig. Minst mulig hvilken størrelse? SSE, ja. SSE. Det var den som skulle bli minst. Sum square error, det var den som skulle bli minst. Så det er den størrelsen som bestemmer dette her, og da ser vi jo at det her passer ganske bra. Altså hvis de har hatt en sånn linje som gått sånn, altså. Nei, det var noe voldsomt da. Men hvis de har hatt en linje som gått sånn, det er også et forslag. Men det er definitivt ikke det beste. Fordi at her har du hatt kjempeavvik her, og her har det gått bra, riktig nok. Men der har du mye avvik, og der har du mye avvik. Alle disse her har mye avvik. Den har mye avvik. Så du ser at den blå linja er definitivt ikke den beste. Men regresjonslinje er den linja som passer best. Kan alle sammen slå på den aller, aller siste sida? Da er vi gjennom, folkens. Som regel gjør man ikke all denne regningen for hånd. Mange dataprogrammer kan hjelpe oss med å regne ut statistiske størrelser, for eksempel Excel. Dersom vi bruker Excel på eksempelet vårt, så gir en utskrift av figuren nedfor. Da kan vi lese av størrelsene vi regner ut for hånd, direkte fra Excel-arket. Og sånn ser et Excel-utskrift ut, for eksempel. Da vi ser R square er 0,91, ser du det? Og vi fikk jo, det, når vi regnet ut det for hånd, så fikk vi 9,14. Og det ser ut til å stemme. Og så har vi SS1 og SST-en her nå. 8,58 kjenner vi igjen. Ser du det? 74 kjenner vi igjen. Så den har vi der. Og så har vi alfaen og betaen der. Koeffisientene, det stemmer. Så hvis vi går inn på øvinga vår, så tror jeg at vi har en video. Ja, så der ser dere her nå. Oppgave H. Bruk Excel til å plotte, og da skal vi plotte en linje som blir best gjennom her nå, og da har jeg en video. Se på den videoen, for der har jeg laget en 3-minutters video på hvordan du skal gjøre dette her i Excel.
Så den videoen er som en link til YouTube. Da har jeg laget en 3-minutters video der dere får step-by-step guidance på hvordan du gjør dette i Excel. For det vi da kan gjøre er å finne den linjen som passer best her nå og få Excel til å plotte så det blir litt fint. Og vi skjønner jo hvor den linjen går hen, bare ved å egentlig å se på dette her. Så hvis vi gjør sånn, og sånn, og sånn, så skjønner vi at linjen går etter andre, sånn som dette. Og da får vi altså Excel til å gjøre dette her, så blir det slik. Da er vi ferdig, folkens. Tenk på det. Da er vi gjennom. Som sagt, vi har 20 sekunder igjen av forelesningen. Jeg har begynt å lage eksamen, og jeg har laget en sketsj, et utkast til de tre første oppgavene. Og det er ingen hemmelighet at jeg kommer til å bygge de oppgavene på det vi har gått gjennom i timene og øvingene. Samt gamle eksamensoppgaver. Så hvis dere har gjort alle øvingene, og forstått alle øvingene, og gått gjennom løsningsforslagene, da har dere en god pekepinn på hvordan vi skal gjøre det på eksamen. Bare ett eksempel. Noen av øvingene har blitt veldig mye tekst. De ble liksom 18, 20, 25 sider med tekst og mye bilder og sånne ting. Det skjer ikke på eksamen. Det er ikke sånn at det skal være 25 sider på eksamen. Det kommer ikke til å skje, så det kommer til å bli mye mer kompakt og mindre tekst. Og at du går mer rett på sak og spør om statistiske spørsmål. Sånn kommer det til å bli. De oppgavene som jeg har laget nå er sånn at de er fryktelig kort å svare på. Det er liksom en eller to linjer, ferdig. Hvis dere får for eksempel tolkningsoppgaver, så kan det for eksempel stå en setning er nok. Dere trenger ikke å skrive en halv side utgreiing om ting. Nesten litt sånn jeg ville sagt, jo kortere, jo bedre. Så jeg har mange sånne deloppgaver, A, B, C, D, E, F, kanskje. Men husk på at dere bruker ikke lang tid på hver enkelt. Så hvis dere har tre sider på oppgave 1A, da har dere gjort noe galt. Så det, sånn sett så skal det være greit å komme igjennom på 4 timer, og dere skal ha også tid til å kunne se igjennom, slik at dere ikke gjort noe slurvefeil. Det er i hvert fall intensjonen. Så det jeg håper på, det er at dere møter opp på øvingstimen etterpå, for da hjelper dere med den siste og 7. øvingen, som dere kanskje kan få bruk for noe der i fremtiden, hvem vet. Pause.